Det var det beste taket du har sunget. Og da et spørsmål fordi jeg Ser du at du skriver refrenget under refrenget? Å nei! Ikke sant? Han elsker henne, og Martin var klart på å vise det riktig. Så han kommer da, ikke sant? Han kommer sånn her. På Burger King for eksempel. Og så går han ned, og så sier han sånn. Vil du gifte deg med meg? Så storyen er jo et par. Ja. Og han ikke føler seg sett, kanskje. Og forstått. Men jeg synes det fint at man klarer å si det, sånn, jeg, som et svar til sånn, du sier at jeg aldri brydde meg, at jeg aldri brydde deg, men jeg trodde at dette skulle være en fin, hyggelig greie, men med deg så er det ikke det. Men det synes jeg vi kan si, I thought it was us against the world, but it's just you against me, eller me against you, me against you kanskje. Hallo, perfekt. Me against you, it's just you. Me against you, I won't let it be. Det synes jeg er fjell. Nice, da begynner jeg å ta form dette her, skal vi se. Studios. Og det vi gjør da, er, eller forrige uke, eller kanskje det var uka før, så begynte vi å skrive en ny EP. Og så skrev jeg alle tekstene, lagde en skisse i studio, og så har vi kommet hit, jeg har tatt på meg bandet mitt, og så spiller vi inn alle instrumenter og vokal samtidig, sammen. Litt sånn man gjorde på i gamle dager. Så det er det vi gjør. Vi spilte inn tre låter i går, så skal vi spille inn tre låter i dag, så skal vi mikse den neste uke, og så skal vi få det ut. Så akkurat nå har vi spilt inn Easy. Jeg tror den blir dritfin. Og så mangler vi to til, så det blir spennende. De to siste. Ah, fy faen! Fantastisk. Ja. Ja, jeg har en løsning. Det er egentlig det eneste jeg tenkte på var vokalt, at du sang siste refrengen bedre nå på det forrige taket. Eller du sang refrengene bedre, men versene bedre på det forrige. Så det er veldig lett å bli bra. Disse låtene og typ alle andre låter vi har noen gang laget er at når vi skrev disse her så hadde vi i bakhodet sånn dette skal være i liksom de tonene som er naturlige for meg å synge på. Skal vi bare riste litt? Eller det jeg synes kanskje er det kuleste, eller i hvert fall noe av det kuleste med hele dette prosjektet er at musikerne synes det er så gøy å spille på den måten. Så det å se at de syntes at det var så kult, har jeg syntes det var veldig kult. Fy faen! Det var jævlig bra! Du sang dritbra! Det var det beste taket du har sunget. Noe jeg har lært meg å ta med meg videre er jo for eksempel det å tenke mer gjennom på de neste låtene vi lager. At det er sånn at det er jeg som skal synge de, og jeg skal synge de live. Det må høres bra ut av. Jeg må klare å komme meg opp dit live. Og det er det vi har gjort nå, og da synger jeg også. Eller jeg føler at jeg har en helt annen selvtillit på en måte. Som gjør at det høres mye bedre ut. Jeg
gleder meg så mye til å spille de live sammen med akkurat de musikerne som har spilt inn i studio. Og det skal vi skulle gjøre i Spektrum 2. mars. I hope we see you.